Velkommen tilbage til Komplet Umuligt. Denne gang er vi tre taget til smukke Norge, og det er vi fordi, at vi skal teste slow-mo-funktion i smartphones. Det stemmer, Jasper, og vi skal kjøre hundesleder. For å få de beste bildene så skal vi feste smarttelefonene foran på sledene. Under racets gång så kommer det dyka upp bilder på oss och då är det även upp till var och en av oss att träffa de här bilderna. Den som träffar mest vinner loppet. Er klar? Ja! Kom så! Kom igjen, ta dansken! Ta dansken! I'm coming for you! Ja! Nei! Alvor! Oh, ja, ja. Oh, ja. Mamma! Kom igjen! Full fart! Yeah! Kom igjen, Halvor! Min mamma! Hei då, Sverige! Nei. Norge! Kom nu, gutter! Kommer vi, Danmark! Kom nu! Vi ses! Snakkes! Wow! Kom igjen til Norge! Nå tar vi det! Kom så! Selvfølgelig vinner Norge her, som alltid. Ikke bare er det en vinner, det er 2 tapere også. Skal vi ikke bare koncentrere os om, at det var en sjov test, og at slow-mo-billederne er undertegnet blevet helt geniale? Jeg kom først.